Mamma spiser sin middag nå. Og valpen hennes er 4 uker i dag. Tenk at det er 4 uker siden jeg hadde det marerittet her. Åh, så glad jeg har berget dere. At jeg har dere. Se, og så kvekk og så fin etter. Gud hjelp meg for det stresset det var. Håper aldri, aldri slipper å oppleve det igjen. Skal du snart gå? Klarer vel du å klatre over der? To guttene. Og her har vi jo Donna og hun Kimi. Nei, hva da? Kimi. Nei, jeg må bare repetere navnet i farta. Hun husker ikke det. Hva jeg kalte hun min vitesokka på. Kimani var det. Der kommer mor på det. Kimani og Donna. Og Donna er oppkalt etter søstra til hun. Lale. Kulsøstre som bor i Lingen. Som dessverre ikke fikk lov å bli mor. Hun hadde også blitt fantastisk mor. Som var litt fort så skjedde at hun ble etter utvendig livmorbetennelse ble operert og fjernet til den muligheten. Det hadde sikkert gått bra med medisinkur og paring på neste mulighet. Hun var voksen nok. Hun var ikke langt unna 2 år. Da hadde skjedd det. Ja, videre. Ja, da. Så glad. Alle som går i et gjør. Ja, da. Hvor blir det da? Skal du få lov å kose deg med dem? Skal må gå ut igjen. Lalle, lalle. Tenk. Du ble god og mett nå, ja, Lalle.